Hva skjer? Jeg skulle vært ute på anlegget, og så skulle jeg hatt med dem der, dem... Vernebrillene? Ja, ja, men jeg må ha dem raske. Jeg må ha dem raske. Raske vernebriller? Jeg trodde det var props, jeg. Ja, det er props. Det er props. Kom, bli med, så skal du få se. Godt arbeid mellom gode kolleger. Vi kan våre saker. Erfarne fagfolk i et lag som skaper. Ser oss langs veien, alltid på jakt. Sunne norsk ungdom på riktig drag. Menneskene det som gjelder. Smilet går rundt, det anlegg som teller. Være lønnsom, tenke på miljøet. Opptre alltid riktig, ja vi gjør det. I bransjen vår går vi aldri lei. Vi stiller alltid opp og sier sjelden nei. Humor og trivsel er blant vår hverdag. Uansett hva som venter, vi står som et lag. Kvalitet det som teller. Ingen problem, det fagfolk som gjelder. Isaksen, vi står på, vi jobber natt og dag. Og sammen vi Isaksen. Ja, vi produserer, leverer. Og gir alt, og jeg digger det. Selv om været stormer og det høljer ned. Dagen, den best med kolleger på fest. Tar vi oss en jeger. Det viktig å ha en verdi. Når vi skal ut og erbe og utføre magi. Kunne ta fri, kunne først og selv passe. Men vi vil heller jobbe masse, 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 masse. Isaksen, vi står på, vi jobber natt og dag. Og sammen vi Isaksen. Ja, vi produserer, leverer. Vi på igjen. Let's go.